Det var her alt begynte. Ikke rent fysisk, så klart, men i 2002 tok vi navnet vårt etter Bouvetøya. Den symboliserte nemlig noe norsk i et internasjonalt farvann, og en selvråderett til å bestemme egen hverdag og egen utvikling. Den symboliserte oss. I dag er vi jo fremdeles norskeid og uavhengige, men mye er forandret også. Og det er kanskje vanskelig å se hvordan en øde, kald, fjern og litt ubetydelig øy kan bety noe som helst for et moderne teknologiselskap. For vi er jo hverken øde, kalde eller fjerne. Vi er en masse folk, med stort mangfold, med åpne sinn og åpne armer, som holder til hvor kundene våre er. Og vi er ikke ubetydelige. Nei, vi bidrar sterkt i de viktigste oppgavene i samfunnet. Når du alltid kan slå på lyset hjemme, når bussen får deg frem tidsnok, når noen du er glad i får hjelp på et sykehus, så har vi ofte en viktig finger med i det. Når du kan ordne opp selv i møte med offentlige kontor, når du kan handle som du vil, og varehandelen likevel kan tjene på det, ja, så er det gjerne vi som står bak. Faktum er at vi forandrer, fornyer og forbedrer, digitaliserer og bygger samfunnet på ny, gjennom utallige prosjekter fra nord til sør og fra øst til vest. Vi utgjør ganske enkelt en forskjell for folk. Så nei, vi er kanskje ikke som en ishavsøy. Men Bouvetøya er og blir opphavet vårt. Og den sier fremdeles mye om hvem vi er og hvordan vi opptrer. For hva om vi faktisk var på Bouvetøya? Hvordan måtte vi ha opptrådt for å overleve? Hva måtte vi ha gjort for å være en trygg havn for andre? Det er et hypotetisk spørsmål, ja. Men i svaret kan du finne grunnlaget for verdiene våre og for kulturen vår. Det er direkte overførbart til vår måte å være medarbeider og samarbeidspartner på, og til vår måte å drive business. Vil det du gjør bidra til vår felles overlevelse og utvikling? Vil det du gjør hjelpe andre og sette dem i stand til trygt å gå videre? Når vi ser øya sånn, er den ikke bare et symbol, men et holdepunkt. Den er noe å holde fast ved når vi skal utvikle oss videre i årene som kommer. Derfor er vi stolte av øya vår. Og derfor gir vi fremdeles alle ansatte koordinatene til sin egen strandlinje på Bouvetøya. Det vil si, det er ikke mer strand igjen nå, så vi må dele. Men det gjør ikke noe. Vi liker å dele.